Ok, jeg kommer med taxien. Vi har fått sovet ut, og vi er klare for å oppleve Bangkok. Bli med! Han vil ha med seg litt frø, ei mat. Vi planlegger å ta en liten båttur. Vi skal innom et stort kjøpsenter, faktisk Asias største. Og ellers så tar vi det så vi kommer.
Wow. My big rock. Beina sine, sammen et. 100 baht for meg, og gratis faen. Så Wat Arun, 300 år gammel cirka, og selvfølgelig, du sier så da, inneholder litt deler av Buddha, som de fleste vatter gjør. Så bak meg her så får de sminka seg, satt opp håret, fått på seg noen fine klær og tatt bilder av seg selv. Og på Vattarun, 3500 watt. Så det da ca. 450 kroner i dag. Så prisen for å ta disse her elvebåtene som går i skytteltrafikk her, eller blir litt en ferie, 30 watt. Så kommer du fort frem i Bangkok. Icon, Siam, så vidt mer fortalt, Asiens største kjøpesenter. La oss gå og se. Det er jo spennende.
Så hvis du har alt for mye penger, da er det bare å komme hit. Her får du brukt det som bare det. Her går det unna. Nå skal vi ut herfra. Så en annen måte å komme seg av gårde her i Bangkok på, det er å ta tog! Ja, ja. Det er det. 20 baht per person. Cirka 7 kroner der da. Det er litt mer rettelse da. Ja, men 7 kroner per stopp. Det kommer jeg an på hvor langt du skal. Nå står vi mye lenger. Da må vi betale litt mer. Da forsvant jeg jagget til en ny kunde, gitt. Stille sted, så vi kunne bare se folk, ta oss en pils, helt rolig, det hadde vært godt. Kongen har bursdag, og etter klokka 11:45, og etter klokka 12, så får ikke lov å servere alkohol. Så vi ikke sier at vi kommer inn, vet ikke. Ok, så går det ikke om at vi får to øl. Got
me a Rolex, step your wifey up. Started from the bottom, now the price is up. We go gift for gift, it's like a game to us. You go tip for ten, that's just strange us. What's love? What's love? L-O-V-E.